Hei, nå sitter jeg her da. Klokken er 00:32, og jeg skulle egentlig legge meg, men så fikk jeg ikke til å sove, så jeg står opp igjen. Og nå sitter jeg her. Jævlig kjett, fordi jeg er egentlig trøtt, men jeg får ikke sove, men det kan vel ha noe med det at jeg la meg klokka 4 og sto opp ikke før 2:30 fra natt til lørdag. Men det er jo kult det også. Så jeg tenkte egentlig bare å lage en kjempe videoblogg. Så det her er natt til søndag. Eller egentlig så er det jo søndag nå da. Så ja, det er jo det. Ja. Jeg sitter på Facebook, blogg, YouTube og Google for å få sånn ordentlig hvitt-lys. Hvis jeg hadde hatt på YouTube, så hadde jeg sett sånn. Hvis jeg har på Google, så ser jeg som et. Så jeg blir hvitt. Står sommer. Så nå blir jeg hvitere. Bløk. Fis. Ja. Men, ja. Så nå blir jeg hvitere. Nå blir jeg enda hvitere. Ha det.